Her er en presentasjon av Lærebjørn 1943-1945. Lærebjørn ligger på Ørland utafor Trondheim. Den har veldig godt utsyn mot havet og Trondheimsfjorden og Trondheimsleia. Her er et lite kart som viser aktivitetene til tyskerne i 1945. Trondheim med sine havner og flybaser. Trondheimsfjorden med mengder av kystfort og Ørland som festning. Ørland. Midt i der så har vi en svart prikk som er Lærbøen. På bildet så ser vi Lærbøen i bakkant. Lærbøen er 100 meter høyt. Her ser vi også den står på en bunker som ikke er helt sikker på hvilken type. Her er nå i hvert fall S446. Den er stor, for å si det pent. Her er vi på toppen av bunkersen. Den kransen vi ser, det er noe hvor siktet sto. Han som er med meg her, det er Bernt Eidem. Han er eneste politikeren som jeg kjenner som er interessert i krigshistorie. Like sjelden som bunkersen vi står på, tenker jeg. Her er en video tatt ifra Lærbøen på en vindfull dag. Vi tar og sveiper fra venstre til høyre. Fra Stjørnfjorden ser vi ja, Trondheimsfjorden der. Agdenes. Så gå gjennom det her en gang til, litt langsommere. Her er Brekstad. Storfosna helt borti der, og Frøya bakom der. Det er Hitra og så Frøya borti der. Hoøya. Frohavet. Da er vi ut mot åpent hav. Tarva. Og så rett over her, Bjørnfjorden, så har vi Nes. Men det var ingenting der utenom ferja som gikk over til Tarva. Her ser vi samme kartet. Da skal vi se litt nærmere på artillerigruppe Trondheim. Og det er alt det lyse blået, det er marinebatteri. Og det gule, det er torpedobatteriet. Da tar vi en ny runde med video fra Lærbøen. Første batteriet vi kommer til da, er Brettingen. Går vi videre inn, så kommer vi til Hysneset. Eller Hysnes. Ser vi torpedobatteriet Hasselvik. Så går vi på andre sida av fjorden. Her er Agdenes. Agdenes fyr. Ikke noen tyske installasjoner der. Men rett bakom Agdenes, på veien til Trondheimsfjorden, så har vi Hambora batteri. Og Hambora torpedobatteri rett nedenfor der. Og Stjørdal batteri litt lenger inn i fjorden. Rekstad. Ser vi hovedetåa der, og så ja. Kan vi se litt nærmere på kystfortene som er rundt Ørland.
Det er artillerigruppe Ørland. Og det som er mørkeblått, det er fjernkampbatteri. Husøyen, det er Tarva. Storfosen, Hoøya og Hovde, det er hærkystbatteri. Og Ørland er også et fjernkampbatteri. Her ser vi kommandobunkersen på Hovde. Rett over fjorden så har vi Løkhaugen batteri. På Garten Fjelland bak der så var det observasjonspost for Østerås fort. Bakom der igjen så har vi Leksa, ei øy og et batteri, men det var nedlagt. Og det skulle komme et nytt batteri der, men det kom aldri så langt. Storfosna. Ser vi de små haugene baki der? Så vidt vi ser kommandobunkersen. Ja, kanskje ikke. Så ser vi Hoøya. Og de tre klyngene foran her nå, så har vi noen hangarer fra krigen. Litt vanskelig å se. Mye kamuflasje og uthaug. Tarva. Og batteriet var helt nord på Tarva. Eller Husøyen, som tyskerne kalte det. Her ser vi en tegning av ildledningsbunker S446 på toppen. Sikte. Går vi inn i bunkersen. En mengde med rom. Fra topp til bunn så var det tre etasjer. Og helt til venstre ser vi utgangen eller inngangen til bunkersen. Da er vi inne i bunkersen. Dette er motorrommet. Det ble produsert strøm. Her er vi helt foran i bunkersen, rett under siktet. Her er et av de to største rommene i bunkersen. Her står en mengde med utstyr. På Østerått fort så kan man se bilder fra anlegget på Lærbæren når det ble konstruert. Bildene her ble tatt 1943. Helt til slutt så har vi et luftfoto tatt av Luftforsvaret rundt på 80-tallet. Det var en kort presentasjon av utsikten fra Lærbæren og bunkersen S446. Mer informasjon kan man finne på kystfort.com.